Kjell, du har jo forsket litt på det her. Hvor lærer man mannfolk å kjenne? Er det i salongen, er det på gata, er det hos frisøren? Det er på pissoaren. Ja, det vil jeg gjerne høre litt mer om. Ja, altså vi er tøft som trær. Ja. Mannfolk er mannfolk. Men det er klart at det er forskjell på oss. Vi er jo et langt land. Ja. Så jeg har i fare for å bli hjelslådd, ja, og bli mistenkt for å være litt sånn, ja, mer lik enn Petter. Ja. Så jeg har studert mannfolk, og det er på pissoaret. Altså når man står med mer eller mindre ting i nevnene. Ja, men du må stå for å gjøre det. Da er vi forsvarsløs. Ja, på din port. Og la oss ta de forskjellige mennesketyperne. Ja. La oss ta søringen. Ja. Du ser han er på en måte gjenknept. Han går ikke inn på pissoaret hvis det står nordlendinger i denne. Han står på yttersiden, ikke sant? Og når han endelig er alene, han går inn og han går forsiktig frem. Han måler avstanden frem til denne. Han måler. Han har aldri glidelås i buksa, for han er livredd for å få noe skinn og lørd. Han knepper opp. Du må gå litt tilbake. Jeg ser så nært at jeg er redd for at du... Nei, det er en søring. Ja, ja. Så det bør ikke. Så han knepper opp. Ja. Han tar ham forsiktig ut. Holder med begge fingrene. Ja. Sånn svai i ryggen. Ja. Gjør seg ferdig og rister fem ganger. Mindre enn fem ganger i griseri og mer enn fem ganger i svineri. Ja. Jeg skjønner. Så hesper han forsiktig inn igjen og legger han i sånn stabil sidelinje. Og går. De farlige hvis altså gutta, hør folk. De farlige, det er bergensere. Er det? Ja, de er jo så nysgjerrige og skal følge meg ut i restauranten. Så de går ikke inn og slår lens før de, ja, mer eller mindre jekslene står halvvis i urin. Og de har han ute før de kommer inn. Ja, det er ikke bare folk i Oslo som kan være redd for bergensere med pølser i handa. Kommer en bergenser inn, ja. Tøm rommet rent for livet. Ja. For de skal prate med folk mens de. Ja, ja, ja. Men så har dere nordlendinger. Og da snakker jeg om disse virkelig unordlendinger. Som oftest har de seilt ute fra de er sånn 14-15 år, kommer de hjem, de er litt sånn, litt groggy og sånt. De kjøper seg t-skjorta, treklumpa, og begynner å kjøre trailer. Jeg skjønner hva du mener, ja. Forstår du? Ja. Skjellua med avreget skygge. Ja. Helse innskyld, korslappte sabler, noen granater på den ene. Og norske flagg og mamma på den andre. Ja. Disse guttene nedsegger Ola-buksene, ja. Sånn ca. 7-8 cm skorret skal vises da. De kommer inn, disse guttene. De har ikke ondbukser som skit og lort. Det spiller ingen rolle hvor langt de står fra regnene. Det er ned med glidelåsen. Ja. De tar ikke noe. De vipper! Staker litt tenner og i det hele tatt greie hårsvist. Tar ikke noe! Og når de er ferdig, ikke noe resting av tår. Shaker et par ganger på hofta. Og så er det smoking! Er det en med tre du ser her?
Han kjører trailer, han er der. Det er derfor han har hatt på høyet i siden. Forstår du at det er forskjell på folk, Skobo? Ja, gjør det. Det er forskjell.